Det er ikke mye varme i en norsk vintersol. Like fullt, energien her kan gjøre landbruket mer klimavennlig. Med ny teknologi. Solar Farm heter et forskningsprosjekt som kombinerer nye teknologiske løsninger og metoder. Målet er å redusere klimagassutslipp på den enkelte gård. Solenergi skal erstatte diesel og en tung dieseltraktor av flere mindre eltraktorer. Teknologien åpner nå for at vi faktisk da kan ha heller da flere lettere traktorer som gjør samme jobben enn den ene store, men vi har fortsatt bare én sjåfør, og han sitter på den ene av de små traktorene. Og denne ene er Norges første eltraktor. Størrelsen og kun 50 elektriske hestekrefter vil neppe imponere hverken bønder eller sine store dieselkolleger i garasjen. Men med solstrøm fra låvetaket skal den brukes som en del av Solar Farm-systemet. Den er jo liten og lett, og det at den er lett er et viktig poeng, fordi at hvis vi først skal fase ut diesel fra jordbruket og gjøre et skift der, så tror jeg vi må samtidig fase ut de store, tunge traktorene og heller komme over på litt lettere traktorer, der vi kanskje ser for oss at det er flere som jobber sammen. For bak den nyankomne eltraktoren følger en liten traktorrobot. Den er programmert til å følge hovedtraktoren, men kan også jobbe alene etter en programmert rute. Roboten er en prototype fra Danmark, men navigasjon og drivlinje er utviklet på Apelsvoll. Og traktoroppgavene løses med egenprodusert energi fra låvetaket. Strømnettet er jo belastet nok som det er i dag. Strømprisene øker, det vil de kanskje gjøre fremover også. Og det å produsere strømmen selv er jo veldig interessant når vi da snakker eltraktor. Og det gjør vi jo her på Apelsvoll. Vi har jo et solcelleanlegg på låvetaket her som gir oss omtrent 50 000 kWh i året. Og det finnes veldig mange sånne tak rundt omkring i jordbruket. Så solceller på låvetaket og elektriske selvgående traktorer på jordet blir kanskje et vanlig syn på gårdene. Men en hybriddrone? Den skal visstnok ikke overvåke bonden, men planteveksten. Stikkord, presisjonsjordbruk. Det som er interessant å se på er jo utnytting av nitrogen. Fordi at produksjon av nitrogen, og for så vidt etter spredning til nitrogengjødsel, så er det en god del utslipp, klimagassutslipp. Så det å få utnyttet den nitrogengjødselen best mulig er et klimatiltak. Med ulike sensorer leverer den et datagrunnlag for et detaljert spredekart. Det sendes igjen til traktoren som sammen med de andre elektriske farkostene gjør jobben. Urealistisk framtidsvisjon. Nei, altså, når vi driver med forskning så ligger vi jo ofte, og det er jo meningen at vi skal ligge litt foran i tid. Men det som vi har her, det går an på relativt kort tid å få ut i det praktiske jordbruket. Så vi ser for oss løsninger der det kan for eksempel være gårdbrukeren som har en egen drone og noe utstyr. Det kan være sånn at den kanskje da leier inn noen som gjør en jobb. Og det kan være også utstyr som er montert på traktor og skurtrøsker og så videre. Det trenger ikke nødvendigvis å være hengende i en drone.